Da nærmer det seg kamp her på Jemsrud hovedbane mellom de blå, Veita 1, Trondheim mot Stavanger 2. Også et blått lag, men fått på seg oransje vester her, FA Mandal. Lagene hilser, og vi nærmer oss avspark under ett minutt til kampen dras I gang. Det spilles 2 ganger 7 minutter med 1 minutts pause imellom. Det har vært spennende kamper her på hovedbanen tidligere I dag, så her det bare å følge med. Ballen skifter eier fort, det skåres mange mål. Og det I herdig innsats av samtlige spillere. Begge lag har 3 utespillere hver, 1 målvakt, og alle lag kan kun, må alltid ha 1 spiller I offensiv banehalvdel, noe som betyr at de kun kan forsvare seg med keeper og 2 utespillere. Det ikke lov for lagets spiller å gå innenfor målområdet. Lagene også 4 innbyttere hver, og der kampen I gang. FA Mandal I oransje, og Veita igjen Trondheim I blå. Den var satt tidlig. Keeper setter I gang for FA Mandal. Blokkeres godt. Går tøft inn der. Og indirekte frispark til Trondheimslaget. Flott arrangement her på Jemsrud stadion, NM I gatefotball på Kongsvinger. Fra I dag til søndag skal spilles over 130 kamper med finaler på søndag klokka 2 og klokka 2.30. Kommer det. Det ikke stille stor sjanse til Trondheim der tidligere, kommer alene med keeper, men holder ikke hodet kaldt I varmen, Niklas? Snakket av dommer der, vi skal ikke ha noe griseri, fair play, og det å oppføre seg godt på bana og pent på bana, det viktig her I NM I gatefotball. Fair play settes Larvik. Veldig høyt, både på og utenfor bana. Det jo viktig å informere om at det her et rusfritt arrangement som skal være preget av vennskap og god sportsjobb. Så har vi resultater fra bane, den tredje kampene fra bane 1. Og synes det mye godt fotballspillet her I dag. Det mange Tønsberg som Army. Har og kunne ha gjort noe I Obos-ligan og Eliteserien her, tror jeg, Niklas. Gode på små flater, god til å holde på ball her, de blå fra Trondheim. Men Mandal også forsvarer seg godt. Det FA Mandal med ball nå I oransje vester. Angriper 3 mot 2. Prøver å finne åpning, blir brutt. Frispark til Veita 1 Trondheim. Spilles også 3 andre kamper samtidig som denne her på Jemsrud. Det på bane 2, Guts Orkanger mot Oslo 2, og der blir det ny scoring. På
på bane 3 så spilles Kongsvinger 1 mot Arendal O på bane 4 så spiller Oslo 1 mot FA Stavanger 2. Det er rusavhengig fra hele Norge som har blitt samlet her I denne helgen på Kongsvinger og ny scoring til de blå som har åpnet denne kampen også veldig solid. Ja, den dømmes ikke inn, men den så inn ut herfra. Sånn det. Så kamper på 2x7 minutter med 1 minutts pause her som spilles I dag. Der det pause. Straffer det. Tror keeperen ikke har lov til å ta ballen I hendene og det dømmer straffespark hvis han gjør det 3 ganger på rad. Ny scoring til Veita 1 Trondheim. Vi tror det står 5-0. Det fine med det jo at kampen ikke over, for det skifter fort her I sånne type kamper, Niklas. Seks-null det stemmer. Vi har slitt litt med å få god nok resultatoppdatering fra banene her. Litt tekniske problemer med lyden, og da blir vi opptatt med å løse de. Det står altså 6-0 til Veita Trondheim over FA Mandal.
Da må jeg bare komme inn og beklage her til alle seere, for vi har kommentert feil lag. Det selvfølgelig F.A. Mandal som leder 6-0 til pause her, og som har kjørt kampen i første omgangen. Nå vi vel i gang med andre omgang, og Veita 1 Trondheim, dem har en jobb å gjøre. Vi trodde de hadde skårt 6 mål, men dem viser seg å ha skårt 0 mål til pause. Det står altså 6-0 til bortelaget F.A. Mandal. Det bra å få oppklart de tingene der. To lag som egentlig spiller i blå drakter, men det var altså oransje vester på Veita 1 Trondheim. Det er 7-0 her på Hjemslund til i blå, F.A. Mandal over de med oransje vester, Veita 1 Trondheim. Vi i andre omgang, og det F.A. Mandal med ball, vært klart best i det oppgjøret her. Litt for enkel en kampen her, men vi håper at Veita 1 Trondheim kjemper med alt de har, at de skviser ut all safta av sitronen. De kamper som skal i gang klokka 19.40, det det på bane 1. Det tror jeg de er for NM-titteren, det tror jeg de også har lyst til å ta. Og ikke minst så tror jeg de ønsker å ha det så gøy som overhovedet mulig. Det var altså 9-0 til F.A. Mandal nå. De spiller fint. Spiller opp, legger igjen. Inn til siden. Ingen inne. Avslutter langt til siden der. Det handler om å finne åpninger, gjør ikke det, Niklas? Og da det bare å... Ny straffe. F.A. Mandal som skal ta den. Da straffer fra midtstreken, toucher ballen framover, ikke lov til å gå innenfor målområdet, må avslutte før det. ...10-0 til F.A. Mandal. Så Kongsvingers A-lagsspillere som gjennom helgen skal kommentere NM i gatefotball her på YouTube, på Glomdalen, på andre steder, så det bare å følge med. Over 130 kamper som skal spilles i løpet av 3 dager. Arrangementet ser alldeles nydelig ut. 4 baner som er satt opp. Og ny scoring igjen. Fortelle om at vi har hatt litt problemer med lyden her i dag, men jeg håper at begge kommentatorene høres. Trondheimslaget prøver å sette i gang. Kommer seg til en stor mulighet. Men F.A. Mandal kontrer, legger igjen og avslutter flott i mål. Den var fin, Niklas. Håper de får en scoring, for det har de lyst på.
Og det synes jeg også de har fortjent, for de har vært farlig frem på noen ganger. Opplyse om en del tekniske problemer her. Vi håper vi på lufta. Det litt synd at ikke begge kommentatorene høres, og også litt synd at vi får litt forskjellig informasjon om hvilket lag som spiller i hvilke drakter. Litt draktrøbbel inn mot NM i gatefotball 2018, da lagene bytter draktfarge, og kanskje litt dårlig til å opplyse om det. Ikke vet jeg. Men her faktisk Veita er en Trondheim som nå leder kampen, og om det 12, 13 eller 14-0, det vet jeg faktisk ikke. Men der er kampen over. Lagene takker for seg. Veita 1 Trondheim mot FA Mandal. Det er Veita 1 Trondheim som stikker av med en komfortabel og enkel seier her. Synes FA Mandal kjempet tappert. Hadde fortjent scoring. Sto på i hvert fall. Men taper klart. Det er straks nye kamper også på Jemslund stadion her og på hovedbana her. Så kommer det kamp klokka 19.40 om 8 minutter, og det er herrelag som spiller. Det er FA Stavanger 1 mot Melhus. Og vi skal også få inn en ny kommentatorstemme i kommentatorbua, og håper at det funker. Så om cirka 8 minutter så drar vi i gang med en ny kamp her på Jemslund. I mellomtida så følg med på arrangementet, ta deg en liten pause, og så